Sugar Island. Ja, det et veldig trivelig arrangement, sa ikke Andreas? Nydelig. Ja. Det gjør at skolen blir mer forenet, ja. Klassene. Synes de kommuniserer bra? Ja. Veldig bra, Udun. Fortell litt om samfunnet på Levanger. Jo, det mye fartstumpa i sentrum. Det må jeg si, ja. Du trives? Ja, det er jo f***. Klem, takk for intervjuet. Altså, dere fartstumpene ødela bilen til naboen min. Det er viktig å få med.